bounds. Hey yo, Prosjekt Squad, det er Prosjekt Erlen her. Så i dag det Premier League, recap the match. Manchester City mot Manchester United, Manchester Derby. Forrige kamp, vi klarte så vidt å gå videre, FA Cup. Vi vant 1-0 mot Nottingham Forest, thanks to Casemiro. Så nå møter jo Man City, som en av de tre lagene som kjemper om Premier League-titlene, som jeg vet at det Liverpool, Man City, som jeg sa i stad, og Arsenal. Så, well, if we lose, we're out of the holidays. Så, ja, Haaland, Foden, De Bruyne, Ederson, Kyle Walker, many others, you name it. Så, vi har jo masse spillere med skade. Så, har bare Christian Eriksen, Amrabat, Anthony som på benken. Ung gutta på benken as well. Så, tough oppgave, men jeg vet i hvert fall vi kan slå Man City. Og vi kan gjøre det igjen. Så, man skal aldri si aldri. Så, here's what I'm thinking. Hvis Manchester United klarer en survive by beat Man City 1-0 eller 2-1, ville vært helt supert for Ten Hag's Empire. Og ta med TV hjem til Old Trafford. Nå er klar, folkens. Da tid for Premier League Manchester Derby. Manchester City versus Manchester United. Here we go. Etihad Stadium. Haaland. Uff. Kom an, Manchester United. Nå kjører vi på fra det første stund. Cold attack. Og forsvar dem. Og en forsvar from side attack at all cost. Here comes Manchester United. Der ja. På skudd. Yes! Goalboy! 1-0 to Manchester United. Herlig bra langpasset fra Onana også. Helt i angrepet, Manchester United, og sendte til Marcus Rashford. En bom! Rett i mål! Sånn skal det gjøres! Fortsett sånn, så tar vi det her! Come on, Red Devils! Manchester styrdagen. Flott redning av Onana! Rashford i angrep. Rashford, da måtte vi overlede, vi kunne gå på 2-0, men så bomma det. Og var på skudd, og så prøvde på skudd, men det var sleisbakk, så gjør det å gå utenfor. Det kan som helst si. Hold on, holy shit! Og så klarer vi å bomma med den der. Men vi slapp med skrekket. Det kan som helst si. Stopp av! Fuck's sake! Foden! Of course it's bloody Foden! Han har gått skudd fot! 1-1. Her kommer Man City. Nei! Helsike! Vi har ledet hele veien for buss og skåret 2 mål av Phil Foden! Amrabata. Haaland! Son of a bitch! Helsike!
Jeg synes i hvert fall først at vi var spilt veldig bra, men ikke i andre gang, for da jo helt rett i dass. Men det var jo en bra langpasse fra Onana, og så til Manchester United-spillere, og så sendte til Rashford, så skulle det til mål. Men dessverre, Foden skår to, og så skår det Kolas og Haaland. Vi får ikke gjort noe med. With that, we're officially out of title race. The only thing how we can secure Europa, det å Champions League, da må vi klare å vinne flest kamper for å være nummer 4. Nummer 5 over 6, either Europa League eller Conference League. It's all the option. Så håper at de som er skadet, kommer tilbake fra skade og være skadefri. For vi trenger jo Wan-Bissaka, Mount, Rasmus Høylund, ja, Martial og Martinez. Lisandro Martinez. Så, men fortsetter å være tynn tropp, så kommer det å være veldig slitsomt. Men vi må bare prøve å vinne flest som mulig i kampene for at vi skulle klare å nå topp 4. Eller topp 5 for å komme seg til Europa. Og så heldigvis er det at hvis vi klarer å være snart, det går hele veien. Da kan vi vinne FA Cup. Right now, focus the game one at a time. Og prøve å vinne flest kamper som mulig. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, and subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Det der var fullstendig blæ! Bye!